Hei, da var det meg igjen da, Arne Lindmo, og i dag skal jeg snakke litt om de andre bøkene I Trollheim-serien. Og det hele startet med denne boken, som bok nummer 1. Den heter Kråkeslottets hemmelighet, og handler om at Tara går inn I et skummelt hus og kommer ikke ut igjen. Så Adam og Tobias må gå inn og lete etter henne, og så oppdager de at det noe skummelt inne I huset. Og hele den boka foregår I løpet av en natt inne på det som de kaller for Kråkeslottet. Og bok nummer 2, denne boken, heter Hevneren fra Helheim, som dere ser på omslaget. Skummel bok, passer bra nå I Halloween, og det kan hende der med en varulv eller to. Og det handler også om at det begynner en ny jente I klassen deres som litt rar, snakker litt rart. Tara liker henne ikke, tror det noe skummelt med henne. Den tredje boken I Trollheim-serien ser sånn ut, og heter Underjordisk oppdrag. Og da det sånn at lillebroren til Tara blir kidnappet av troll og tatt med til det underjordiske riket der de bor, og blir tvunget til å jobbe som slave. Og så må de reise ned og prøve å få tak I ham. Den fjerde boken heter... Vampyrer og dæmoner. Den vant faktisk og ble kåret til årets beste bok I Nordli Junior I fjor. Og den handler om at de har fått en ny venn som heter Sira. Hun en vampyr, og de skal prøve å få henne til å leve et normalt liv på overflata igjen. Hun skal blant annet starte I klassen deres, og hvordan det går. Og så har vi bok nummer 5. Som heter Edderkoppenes dronning, og da det noen skapninger fra gresk mytologi som dukker opp. Blant annet Arachne, som det bildet av her, ganske skummel. Og så har vi Medusa, som sikkert mange kjenner fra spill eller andre filmer. Og så den siste boka snakket jeg om I går, det denne, Forbannelsen I Trollskog. Og det alle bøkene som har kommet ut så langt. I tillegg så har jeg jo skrevet denne juleboka, som jeg også viser om I går. Men den handler om 4 fattige gatebarn som har tenkt de skal feire tidenes beste jul. Men for å gjøre det, så må de snike seg bort til øya til en millionær som bor alene. Og han har massevis av julegaver og julemat og sånt som de skal ta. Og de planlegger et kupp på julaften, men så går det veldig galt underveis. Også en spenningsbok. Denne uka... det en ekstra konkurranse for dere som vil, og det en quiz. Så jeg håper jo det godt I gang med tegnekonkurransen fra I går. Men jeg skal også trekke en vinner av quizen som skal få en signert bok. Og de spørsmålene dere skal svare på 4 spørsmål. En om hver av hovedpersonene I Trollheim-serien. Spørsmål nummer 1. Faren til Adam kommer fra Marokko, men fra hvilket land kommer moren hans? Spørsmål nummer 2. Tara har 6 søsken. Kan du si navnet på 2 av dem? Spørsmål nummer 3. Tobias har en mus som kjæledyr, men hva heter musa? Og spørsmål nummer 4. Hva knivene til Sira laget av? Så hvis dere klarer å svare på de 4 spørsmålene, kan dere sende svaret til min e-post, linmo@gmail.com, som dere kan se under. Og så skal jeg trekke I. En av de som svarer riktig skal få en signert bok. Og jeg har til og med en quiz til, som en supervanskelig quiz for de mest dedikerte fansene av Trollheim der ute. Spørsmål nummer 1. Hva bruker Adam å lage til frokost? Spørsmål nummer 2. Tara har 6 søsken. Kan du si navnet på 4 av dem? Spørsmål nummer 3. Hva heter moren til Tobias? Og spørsmål nummer 4. Hva heter foreldrene til Sira? Hun har faktisk 2 foreldre fra da hun var en liten jente, før hun ble vampyr. Og begge 2 har fått røpet navnet sitt I løpet av bokserien. Men det den supervanskelige quizen. Jeg forventer ikke at noen av dere skal klare det, men jeg blir veldig imponert hvis noen prøver å klare den quizen. Og så blir jeg også veldig glad hvis noen klarer den første quizen, for den jo vanskelig nok, I hvert fall hvis man ikke husker så godt det man har lest. Ja, da det takk for meg for I dag, og så ses vi I morgen. Ha det bra!